kommer nå, dere? Jo. Vi er i helga. Ja. Klart i helga, er vi. Ok. Hva er det dere tenker om høsten, da? Hva strategi var det dere hadde, da? Nei, ikke sånn som vanlig. Ja, det var egentlig bare å utvikle de forskjellige spillerne og få et samspill i lag. Hva er strategien fremover? Nå er vi mot slutten av sesongen, da, så... Men det er å fortsette å utvikle ja, de enkelte spillerne og... Ja, vi jobber i lag og jobber oss fremover til neste sesong. Hva mål er det dere har? Nei, altså det er jo bare å utvikle lag da. Om det blir at vi går til andre divisjon, det vet jeg. Da må vi eventuelt få en litt eldre spiller også, tror jeg. Ja. Bare lag går til litt veldig langt nå. Mm. Dere får jo nye spillere til neste sesong. Ja, og det er det som er, vi får jo mange nye og nye gode spillere. Så det er jo ikke det også, å få deg til å komme med inn i laget. Ja, da vil jeg bare ønske dere lykke til kampen mot NHHI. Tusen takk. Ja, takk.